Hver den som kaller på Herrens navn skal bli frelst. Men hvordan kan de kalle på en som de ikke tror på? Og hvordan kan de tro på en som de ikke har hørt om? Og hvordan kan de høre uten at noen forkynner? Og hvordan kan de forkynne dersom de ikke blir utsendt, som det står skrevet? Hvor vakre er føttene til deg som kjem med gledesbod? Hvor vakre er føttene til deg som kjem med gledesbod? Men ikke alle var lydige mot evangeliet. Jesaja sier: Herre, hvem trodde budskapen vår? Så kjem da trua av budskapen en høyrer, og budskapen kjem av Kristi ord.